La y være antall kryss der vi får grønt lys. Vis at y har følgende sannsynlighetsfordeling, og dette er den typen oppgaven der du får oppgitt fasiten, og så skal du rett og slett bevise at den er sann. Og hva er det egentlig den tabellen her forteller oss? Den forteller oss at sannsynligheten for å få grønt i alle de fire kryssene er 1/24. Sannsynligheten for å få grønt i nøyaktig tre kryss er 5/24, og så videre. Så dette blir da sannsynligheten for å få rødt på alle kryss. Så la oss regne ut det her og vise at det er sant. Så la oss starte med sannsynligheten for å få ingen grønne lys. Så hva er sannsynligheten for å få rødt på alle de kryssene? Ok, hva er sannsynligheten for å få rødt på det første? Det er jo en halv. Fordi det står jo fremdeles her at de tre av kryssene viser lyset grønt halvparten av tida. Og så i det fjerde så er det en tredjedel av tida. Så i de tre første så er det rett og slett 50-50. For å få grønt eller rødt. Så for de tre første så er det akkurat det samme. Og på den siste, sannsynligheten for å få rødt der, er igjen 2/3. Og det er jo rett og slett fordi at sannsynligheten for å få grønt er 1/3. Så da regner vi ut det her og får 2. Og 2 ganger 2 ganger 2, det er 8. Ganger 3 er 24. Det er jo 1/12. Her står det 2/24, de kunne jo gått fort at det er 1/12, men vi ser at den bruker 24 som nevner gjennom hele greia, så kanskje de har bare vært ute etter det mønstret i stedet. Så kommer det som kanskje blir litt mer intrikat. Sannsynligheten for å få nøyaktig ett grønt. Og her må vi jo tenke på hvor mange måter er det vi kan få nøyaktig ett grønt lys på. Fordi vi kan jo få grønt på det første og rødt på resten. Eller vi kan få rødt, grønt, rødt, rødt. Vi kan få rødt, rødt, grønt, rødt. Og vi kan få rødt, rødt, rødt og grønt. Og alle de, i hvert fall den siste der, har jo en litt annen sannsynlighetsfordeling. Så la oss ta det første scenarioet. Hva er sannsynligheten for å få... Faktisk kan vi jo skrive det litt mer nøyaktig. Vi kan først finne sannsynligheten for å få grønt, rødt, rødt, rødt. Og så legger vi sammen det med sannsynligheten for å få rødt, grønt, rødt, rødt. Og så plusser vi på sannsynligheten for å få rødt, rødt, grønt, rødt. Og så sannsynligheten for å få rødt, rødt, rødt og grønt. For det her er de fire forskjellige måtene vi kan få nøyaktig ett grønt lys på. Hvis vi regner ut det her, sannsynligheten for å få grønt, rødt, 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 det er igjen, vi har 50-50 for å få grønt her. Vi har 50-50 for å få rødt her. Og vi har 50-50 for å få rødt her. Og vi har 2/3 sjanse for å få rødt der. Så det er den første. Og så må vi da plusse sammen det med de to neste, men de to neste her, de har jo den samme sannsynligheten som den første. Fordi her har vi 50-50, 50-50, 50-50. Og det samme har vi her, her og her. Så la oss heller, i stedet for å addere den samme sannsynligheten tre gang, så tar vi rett og slett å gange hele den sannsynligheten her med 3. Og da har vi tatt den, den og den. Så til slutt da, så kan vi bare legge på den siste, som er sannsynligheten for å få rødt, rødt, rødt. Rødt, rødt, rødt. Og sannsynligheten for å få grønt på siste, det er 1/3. Og denne skriver for seg selv, fordi at det er forskjellig fra 2/3. Så hvis vi regner ut det her, blir det kanskje litt rotet skriving, men det takler du helt sikkert. Når vi ganger sammen noe med en serie av produkt, så har det ingen dypere mening enn at vi bare ganger den med en av de her. Så vi kan gjøre om det her, la oss ta og... Vi kan faktisk bare stryke den mot den. Så du får da en halv gange en halv gange en halv, som er 1/8. Som vi ganger med 2, så vi får 2/8, som selvfølgelig er det samme som 1/4. Så det var hele den. Og så plusser vi på den siste, som er... Dette blir jo 1/8, som vi ganger med 1/3, så det blir 1/24.
Så kan vi gjøre om dette til en brøk med 24 nevner. Da ganger vi med 6, både over og under. Så har vi 6 24-deler pluss 1 24-del, som da blir 7 24-deler. Og vi ser at det stemmer med denne. Og i frykt for at jeg gjør en slurvefeil, eller en eller annen dum feil om å gjøre hele greia på nytt, så tenker jeg vi avslutter videoen her, og så fortsetter vi i neste video.